det var en utrolig opplevelse å få møte Tokyo Hotel, selv om jeg ikke blodfan, skal innrømme det. Arnfinn Pettersen, velkommen. Du har skrevet denne boken her. Vampyr, blodsugende lik i litteratur og tradisjon. Og du har da utdannet folklorist og selverklært vampyrolog. Ja. Mm. Wow. Men, det er ikke jeg har lyst til å få en stemtittel. I denne boken her så skiller du da mellom tradisjonelle vampyrer og litterære vampyrer. Mm. Ja. Hva er forskjellen? Den største forskjellen er at tradisjonelle vampyrer er noe noen faktisk har trodd på. Vi vet helt klart at folk har trodd på vampyrer, har gravd opp lik, har hamret staker gjennom dem, har kappet hodet av dem, og så videre. Mens den moderne litterære vampyren er først og fremst en underholdningsfigur. Det er ikke noen underholdningsfigur man kan gå litt sånn oppe, men ikke det som minner en underholdningsfigur. Og en annen vesentlig forskjell da er at når man tror på vampyren, så er det fordi man bruker den til å forklare noe. Og det som går igjen i tradisjonen er at vampyren brukes til å forklare det at veldig mange mennesker dør plutselig i løpet av veldig kort tid. Altså det er en måte å forklare en pest på. Og det betyr er at folk var, ikke sant, de var ikke bare redde for vampyren, de var livredde. Du skal tross alt være ganske redd, for eksempel, å grave opp... Man skal opp det, altså. Skal du først begynne å grave opp onkel Pavel og slå staker gjennom ham og kaffe hodet av ham og sånn, så skal jeg finne sin tid for å gjøre det, ja. Ja. Jeg så du hadde jo med deg noe stakeutstyr her. Ja, jeg har litt sånn nødvendighet nå, da. Ja. Altså det man trenger sånn for å... Har dere sett dette før, jenter? I filmer. Det er det viktigste man trenger, altså hvitløk, jeg må snart fylle på det her, ser jeg, og vievann som begynner å gå tomt. Hammer til å slå inn staken. Selvfølgelig. Ja. Og et kors. Krucifiks må til, og også litt religiøse tekster sånn, til nødvendig bruk. Har dette her vært brukt på ordentlig? Nei, det kan jeg ikke egentlig helt sånn fortelle deg, altså det er... Du kan fortelle det her, vi gjør... Da må jeg bruke det på deg også. Arnfinn, nå som vi har deg her, og du har skrevet den boka som jeg har lest litt i, og der så jeg følgende utsagn, skal du forklare det, altså skal, for det går litt mot disse tre flotte jentene her. Du har betegnet da Twilight som en fjolte tyggegummifilm for selvmedlidende tenåringer. Hva sitter du her med som du karakter... Hva mener du med det? Nei, men det mener jeg at for det første så mener jeg å være litt flåsete, selvfølgelig. Mm-hmm. Men det mener jeg vel at Twilight i større grad egentlig er en romantisk film som retter seg først og fremst mot et jentemarked. I større grad enn den egentlig er en vampyrfilm. Altså, i det hele tatt for å få regnestykket å gå opp, så må det jo gjøre at disse vampyrene ikke egentlig, eller de snille vampyrene da, ikke angriper mennesker og ikke dreper og sånn. Så at man tar jo bort mange av de tingene som gjør vampyren til vampyr. Mm. For å gjøre den anvendelig i denne fortellingen. Er dere enige? Sånn halvveis. Ja, sånn delvis. Mm. Delvis, men... Jeg merker et menn her. Ja, dette er jo da for tenåringer, for tenåringsjenter. Og du passer jo ikke helt akkurat inn i den målen som der. Jeg mangler ikke flere kriterier. Så vi har bare annerledes syn på det enn du har. Det er jeg helt åpen for, og det tviler jeg ikke et øyeblikk på, egentlig. Men Arnfinn, i hva slags grad finnes vampyrer i virkeligheten? Ikke det helt tatt. Ikke det helt tatt. Det finnes en del mennesker som kaller seg selv vampyrer. Men de er alltid sånne vampyrer, men de er ikke døde, for eksempel. Det vesentlige vampyren er jo at den egentlig er et spøkelse, altså et farlig spøkelse, som kommer tilbake. Noe sånn diagoklipper der, altså. Ja, men de suger ikke blod, eller... Ja, sant. Men finnes det eksempler på at man kan dra det for langt? Kan dette bli for ekstremt, dette fenomenet vampyr? Altså, du finner jo eksempler på folk som har begått drap, og begrunnet det med at de har trodd det har vært vampyrer, for eksempel. Men da er vi mer over i folk med alvorlige psykiske lidelser som kan finne på å bruke nesten hva som helst for å begrunne det de holder på med. Men så har du også veldig forholdsvis ekstreme subkulturer som knytter seg til vampyrer, for eksempel blodfetisjister, altså folk som har en seksuell dragning mot blod, som gjerne bruker vampyren som en slags sånn maske mot verden, fordi tross alt det høres bedre ut enn at du kjenner på slik andre menneskers blod. Jeg skjønner at det er en stor forskjell på den læren du forteller om nå og det som er på film. Men en annen ting som hører med til liksom, dette studiet som dere ser nå, Spindbevalt, det er klær, altså. Hva passer vel bedre enn å ta en liten titt på den siste Goth-moten i en vampyrsending? Så vi har selvfølgelig vært og sjekket ut hva som hot akkurat nå.